Det som er fint, Morten, er kulturen og det er samholdet og de fine menneskene som bor her. Jeg bor her nesten 35 år, og de er så hyggelige mot meg. Man kjenner jo de fleste kundene og får et nært forhold til de. Hyggelige, greie, kjekke mennesker. Jeg hadde jo ikke plass i mer i restauranten på lørdag. Hele restauranten var stappet fulle mennesker. Og folk sa, der ringer dere tilbake når dere har ledig plass. Tenk på det. Jeg bor oppe i Holtandalen og stille, rolig. Og det er så luftig her, at man kan, at det er park og at man kan gå ut og løpe hvor man vil. Og Nordskogen og oppe der er masse stier og fint. Jeg går på den skærmen, jeg går på tur. Så der jeg går nesten hver lørdag og søndag, og det var veldig fint der. Fyllinga og kanskje ved Kanensvern og der rundt Besemskogen og sånn. Torve og parken er jeg veldig glad i. En fantastisk by, passe størrelse. Vi har alle de tilbud man trenger. Liten stor by. Og Kaljonsvern er veldig, veldig fint. Trygt og godt. Lyst og vennlig. God utsikt over Oslofjorden. Nei, det er... Kort vei inn til byen, E18, ferja. Hoppen ligger jo midt i blinken. Her kan du få folk fra Sandefjord, Drammen, og Holmstrand, og Kongsberg og Tønsberg. Alle kan komme hit. Nå skal jeg i militæret, men jeg tenker å flytte tilbake igjen, og da få meg en mann og barn og bosette meg her. Ja. Det er kort vei hvis man har lyst til å reise på fjellet. Du har 1000 barneparker, lekeplasser. Så vi er veldig fornøyde i Horten. Vi er glad i Horten.